hater Satan. Gi Gud rett i alt som for å fortelle deg et bilde som kanskje kan gjøre noe med deg. Det som skjer, du har mamma og pappa, og så har du barna, en sønn og en datter i et hjem. Og så hører du noe som banker på. Og sparker opp utedøra. Og inn da kommer Satan. Og han sier til pappa og mamma, gå i sofaen og sett dere. Og så de blir livredde, de setter seg ned, og Satan går mot barna. Han river av klærne på barna, og han voldtar dem, og blodet spruter, og de hyler og de skriker, og du sier nei, nei, nei. Det er det som skjer i dag. Men du har full av Guds kraft til å reise deg opp og ta den Satan i Jesu navn. Jeg befaler deg og binder deg. Du går! Og så tar du en kamp med ham, og setter han på plass og bare hiver han ut. For større han som bor i deg, enn han som bor i verden. Så ikke gidder å sitte i den sofaen og se, nei Gud, se hva Satan gjør. Oi, oi, oi. Nei, gå ut og gjør det du skal. Begynn å besøke skolen i dine bibler, og fortell barna, ikke ta kjønnsoperasjon. Ikke gjør det. For at de blir ødelagte. Dette her er dæmoner. De lærer på skolene, så lærer jo barna til også. Se på pornofilmer. Ha sex med hverandre. De er ikke kjønnsmodne engang. Og det vi kristne, vi må leve. Å, nå er det vekkelse i Sørlandet. Halleluja. Nei, vi må ut og jobbe. Kjør på. Forstår du meg?